Munden, du! I dag skal vi møte Stjernemor, som er ny strømskose. Og vi skal lage en liten dokumentar om livet av hans strømskose. Det blir kjempespennende, så han har hatt nylig overgå. Hei, jeg heter Stjernemor. Jeg spiller nå i strømskose. Før så jeg spilte i Molde, Vålerenga, Stabæk og Start. Jeg er 29 år. Favorittklubben min er Liverpool. Hvordan er det å spille i strømskose? Det er sikkert bra. Jeg har ikke vært der så lenge, men treningene og sånt har vært veldig artige. Mm. Ja, den beste fotballen min da, det var kanskje når vi debuterte på A-landslaget i fjor, og når vi vant cupfinalen med Molde i 2005. Så jeg har veldig mange gode minner. Det er flere gode minner enn dårlige. Når jeg tappte 8-0 mot Stabæk i fjor. Jeg har faktisk aldri tapt mer i hele mitt liv. Jeg tror ikke jeg har tapt så mye på trening igjen. Ja, bare du sier det. Ja, men det var ikke enkelt å komme tilbake til Molde. Folk oppe er så litt rart på deg, for å si det sånn. Det er en klubb som er i veldig utvikling. De driver profesjonelt og bra, og jeg føler meg sikker på at vi kommer til å gjøre det bra. Og det var det viktigste for meg, at det sportslige liksom var at han var villig til å satse. Ja, fra gammelt av så er jeg Liverpool-fan da, så jeg har en forespiller som heter John Barnes, som var mitt store idol opp gjennom året. Men han har lagt opp for en del år siden nå, men etter det så har jeg egentlig aldri hatt noen favorittspillere. Det var liksom Diego Maradona og den generasjonen der som var mine store liksom, og jeg har bare favorittlag, jeg er ikke favorittspillere. Så det er alltid gøy å spille mot de tidligere klubbene jeg har spilt, ja. Så jeg har spilt både i Start og Vålerenga og Stabæk, så det blir alltid spesielle kamper. Men det er litt spesielt å spille mot Vålerenga, for jeg har blitt pepet ut en del ganger, for å si det sånn, når jeg har spilt her, så det gir litt ekstra inspirasjon. Det er gøy. Jeg er på det, sånn at du ikke blir nervøs nå. Men det er noe som hører med i fotballen. Publikum prøver alltid å syke ut, men når du spiller kamp, så er det faktisk sånn at du sjelden legger merke til publikum sine reaksjoner. Du er så på en måte lukket inn i din egen verden nesten når du spiller, for du er så fokusert på å gjøre det du skal. Så det er veldig sjeldent at de hører publikum klappe og sånne i kampen. Jeg kan høre treneren rope, jeg kan høre spilleren rope, men publikum den hører sjeldent. Yndlingsposisjon på banen? Nei, det må være på høyre siden. Jeg har spilt høyre midtbane nå i en del år, men i Godse så kommer jeg sannsynligvis til å spille høyre kant. Og det er jo der jeg egentlig har spilt siden jeg var ganske ung. Så jeg må vel svare høyre kant. Vi står i sammen på samme lag. Vi deler seire og bitre nederlag. Sammen er vi sterke og vanskelig å slå. Byen er Drammen og drakta er blå.
det har vært motgang, tomrom og savn. Vi har profiler, helter og store navn, stjerner velkommen.